Bibelsk kristendom har det med seg at bekjennelsen har en helt sentral plassering. Vi hører Jesus tillegger bekjennelsen til hans navn den aller største betydning, og vi hører Paulus gjøre det samme i Romerbrevet, der han skriver følgende: Dersom du med din munn bekjenner at Jesus er Herren, og i ditt hjerte tror at Gud reiste ham opp fra de døde, da skal du bli frelst. Av det ordet vi her har lest, forstår vi at apostelen tillegger bekjennelsen, og her er det tale om munnens bekjennelse, den aller største betydning. I evangeliene hører vi om Peters store bekjennelse som han avlegger ved Caesarea Philippi. Jesu virke er kommet til et høydepunkt, og han spør ved denne anledning disiplene: Hvem sier folk at jeg er? Disiplene svarer: Noen sier så, andre så. Hvorpå Jesus spør dem: Men dere, hvem sier dere at jeg er? Og Peter avlegger da sin bekjennelse på vegne av disiplenes fellesskap. Du er Messias, den levende Guds sønn. Og Jesus svarer ham og sier: Salig er du, Simon, Jonas' sønn. Dette har ikke kjøtt og blod åpenbart deg, men min far i himmelen. Og jeg sier deg, du er Peter, på denne klippe skal jeg bygge min kirke. Og her er det vi møter et ordspill som fra Jesu munn. Han sier først til Peter: Du er Peter. På gresk Petros, som betyr klippe. Og deretter sier han: Du er Petros, på denne klippe vil jeg bygge min kirke. Men da bruker Jesus en annen form av ordet klippe. Han sier Petra. På denne Petra vil jeg bygge min klippe. Og med det gir Jesus til kjenne at det ikke er Peters person som er klippen han vil bygge sin menighet på, men det er Peters bekjennelse som er klippen som Jesus vil bygge sin menighet på. Vi forstår altså at bekjennelsen kommer til å ha en meget, meget stor betydning ifølge Det nye testamentet. Både vil Jesus altså bygge sin menighet på bekjennelsen til hans person, samtidig som vi altså hører Paulus tillegger bekjennelsen den største betydning i den enkeltes personlige liv og hans personlige frelse. I Filippabrevet hører vi også der tales om bekjennelsens betydning. I Filippabrevets 2. kapittel hører vi Paulus sin store Kristus-hymne. En har innen teologien ment at denne hymnen har vært sunget i den eldste kristne menighet som en del av dens bekjennelse, og det er godt mulig at det er tilfellet. Og etter at vi her hører fra vers 5 til vers 8 om hvorledes Jesus kommer
tar på seg vårt kjøtt og blod, kommer i en tjeners skikkelse, fornedrer seg selv, så hører vi også om hans opphøyelse. Og det står slik fra vers 9: Derfor har også Gud høyt opphøyet ham, og gitt ham det navn som er over alle navn, for at i Jesu navn skal hvert kne bøye seg, dere som er i himmelen, og på jorden og under jorden, og hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herren, til Gud Faders ære. Det som beskrives for oss i disse siste versene som vi har lest, det er det som av Gud er satt som verdenshistoriens mål. Og verdenshistoriens mål består i dette: hele skapningen skal bøye seg innfor Guds sønn og avlegge den store bekjennelse: Jesus Kristus er Herren, til Gud Faders ære. Og med dette så forstår vi også at bekjennelsen får betydningen av å være lovprisning. Den er tilbedelse. Og det er nettopp i denne betydning vi jo avlegger vår trosbekjennelse når vi samles til gudstjeneste i kirken. Trosbekjennelsen er det grunnleggende uttrykk for tilbedelse fra den kristne menighet sin side. Noe som ikke minst altså disse ordene fra Filipperbrevet peker frem imot og lærer oss. I Det gamle testamentets hebraiske grunntekst er det slik at det hebraiske ord som anvendes og som oversettes med å bekjenne, det betyr også å lovprise. Så lovprise og bekjenne er to sider av samme sak. Bekjennelsen er en grunnleggende side ved den troende menighets tilbedelse av sin Herre og sin Frelser. Nå er det slik i Det nye testamentet at det greske ord som oversettes med å bekjenne, homologeo, det er et ord som bokstavelig oversatt betyr å si det samme som. Når du bekjenner, så sier du det samme som en annen har sagt fore. Bekjennelsen er med andre ord i Det nye testamentet at vi som Guds folk sier det samme som Gud har sagt i sitt ord. Han har talt fore, og vi istemmer Guds ord, bøyer oss for Guds ord og bekjenner hva Herren har sagt fore. Dette kommer bibelsk sett til å ha dobbelt betydning, for vi har jo to ulike slags bekjennelser. Vi har troens bekjennelse, som vi har vært inne på, og vi bekjenner våre synder. Og disse to slags bekjennelse som vi har, det svarer til de to Guds ord som alltid skal lyde i forkynnelsen, nemlig loven og evangeliet. Når loven lyder, så vil den alltid føre til bekjennelse, nemlig av synd. Jeg gir Gud rett, bøyer kne og bekjenner mine synder. Når evangeliet lyder, så er mitt motsvar troens bekjennelse, den glade bekjennelse for hva vi eier i frelsen. For bekjennelsen er et nøyaktig uttrykk
for dette som Paulus sier i Romerbrevets innledning, når han sier «Jeg skammer meg ikke over evangeliet». Bekjennelsen er nettopp uttrykk for troens takknemlighet for hva vi eier i budskapet om vår frelser. Jeg vet på hvem jeg tror, er også en grunnleggende side ved hva vi gjør når vi bekjenner. Vi holder frem for engler, for Gud og for verden. Jeg vet på hvem jeg tror. Og dette er den troende menighets frimodighet. Derfor er det ikke tilfeldig at når Guds folk samles, så skal nettopp dette lyde imellom oss. Troens bekjennelse og syndens bekjennelse. Det hører sammen. Men for at vi skal kunne si det samme som Herren har sagt fore, så betinger det et øre som hører hva den levende Gud taler. Derfor er det også slik at det som er den kristne menighets fremste kjennetegn, det er dens hørsel. Vi har et sterkt bilde på dette i Davids salme 40. Her sier David følgende: «Offer og gave ville du ikke ha. Du har boret ører på meg.» Dette at det sies «Du har boret ører på meg», det viser til en skikk vi finner i Det gamle testamentet, og som står omtalt i 2. Moseboks 21. kapittel. Der hører vi at det er en ordning i Israel som er slik at dersom en mann ble så fattig at han ikke var i stand til å betale sine forpliktelser, ikke var i stand til å underholde sin familie, så kunne han selge seg selv som trell til en mann, til en rik mann, slik at familien kunne få sitt underhold. Men så sier jo også loven i Mosebøkene at etter 7 år skal han gis fri. Og han skal gis fri og få rikelig vederlag når han får fri. Men så fortsetter teksten. Dersom denne trell sier ved seg selv, «Jeg har det godt hos min Herre, jeg vil ikke settes fri», da skal denne trellens herre ta ham med til byens eldste, og han skal stikke en syl igjennom mannens øre, til tegn på at han frivillig vil fortsette å være i hans tjeneste. Og så skal det gjennomborede øret være tegn på at han for alle sine levedager skal tilhøre sin Herre, og han har gitt seg inn under ham av fri vilje. Og så forstår vi Davids bilde. Du har boret ører på meg. Det gjennomborede øret, det åpnede øret, det er tegnet på at en hører Herren til. At en så å si har sagt, jeg har det godt hos min Herre. Jeg vil ikke gis fri fra ham. Ham vil jeg høre til alle mine dager. Det gjennomborede øret er tegnet på Guds folk. Det er mange som sier at kjennetegnet på Guds folk, det burde være de gode gjerninger. Slik taler ikke Skriften. Skriften taler rett nok om troens frukt, men Skriften taler også meget sant om de troendes synd. Og mange troende mennesker kan falle dypt i synd, mens mange ugudelige mennesker, i hvert fall tilsynelatende, kan leve meget rettskaffent og rettferdig.
Og skulle du se på mennesket ytre sett, så vil en da tenke at det rettskaffende liv, det var et langt sterkere vitnesbyrd enn hos han skrøpelige synderen som her går i Herrens hus. Nei, det er ikke troens frukt som er hovedkjennetegnet på Guds folk. Andre hevder at det fremste kjennetegn på Guds folk skulle være åndens kraft og bevis, med tegn og under og annet slikt, som kan imponere mennesker. Men Den hellige Skrift lærer oss, og erfaringen viser oss også, at Guds barn ofte er preget av nød, kors, skrøpelighet og motgang. Så dersom den slags skulle være kjennetegnet på Guds folk, så måtte mange av oss si, ja, så kan ikke jeg være et Guds barn. Nei, Skriften lærer oss i stedet. Det fremste kjennetegn på Guds barn er det åpnede øre. Det er et øre som har fått en trang til å høre evangeliet, høre ordet fra Jesu munn, og vet med seg selv, jeg kan ikke leve uten dette ord. Der dette ord lyder, der må jeg være. En vitner like som de en hører om i Johannes-evangeliet. Aldri har noe menneske talt som denne mann. Fordi en har fått lov til å smake at i evangeliet fra hans munn, der er livet å finne, der er trøsten å finne, der er oppreisning å finne, der er maten å finne, der er det å finne som bærer meg, også gjennom de aller tyngste dager. Aldri har noe menneske talt som denne mann. Av denne grunn er det også vi hører i 5. Mosebok, når Moses skal karakterisere for oss hva det er som kjennetegner Herrens folk, så lyder det slik i 5. Moseboks 33. kapittel. Ja, han elsker sitt folk. Alle dine hellige er i din hånd. De ligger for din fot. De tar imot dine ord. Her hører vi to kjennetegn som gjelder Han som er Herre, og hans hjertelag overfor sine. Ja, han elsker sitt folk. Alle dine hellige er i din hånd. Og dernest to ting som sies å kjennetegne de som hører ham til. De ligger for din fot. De tar imot dine ord. Det er Guds folks kjennetegn. Som vi siterte fra Luther tidligere i dag, Guds folk er som et lite barn som kryper opp på Bibelens fang og sier, lær meg, la meg få høre. Samtidig så vet vi hvorledes Skriften taler om hva som kjennetegner Guds folk. Vi vet at nettopp det å høre er noe av det som er det sværeste. Om igjen og om igjen kan vi høre Gud nærmest sukke over sitt folk og si, «Å, Israel, om du ville høre». For det synes som om det å høre er såre vanskelig, det å høre på ramme alvor. Foran kongerikets undergang i Det gamle testamentet, når Jerusalem erobres av babylonerne,
så hører vi profeten Jeremia sammenfatte hva som er Guds dom over folket forut for undergangen. Vi leser Jeremia-bokens 7. kapittel. Herren sier fra vers 22: Den dag jeg førte deres fedre ut av landet Egypt, talte jeg ikke til dem om brennoffer og slaktoffer. Jeg ga dem ikke befaling om det. Men dette var det bud jeg ga dem: Hør på min røst, så vil jeg være deres Gud, og dere skal være mitt folk. Dere skal vandre på alle de veier jeg befaler dere, så skal det gå dere vel. Men de hørte ikke, og vendte ikke øret til meg. De fulgte sine egne tanker og sitt eget hårde hjerte. De vendte ryggen, ikke ansiktet til meg. Like fra den dag deres fedre dro ut av landet Egypt, helt til denne dag sendte jeg daglig til dere mine tjenere profetene, tidlig og sent. Men de hørte ikke på meg og vendte ikke øret til meg. De gjorde nakken hard, og de bar seg verre ad enn sine fedre. Og du skal tale til dem alle disse ord, men de skal ikke høre på deg. Du skal rope til dem, men de skal ikke svare deg. Du skal si til dem: Dette er det folk som ikke har hørt på Herrens sin Guds røst, og ikke tatt imot tukt. Og så står undergangen for døren. Få år efter velter babylonerne inn over landet. Jerusalem faller, tempelet går opp i ild, folket føres i fangenskap. Men dommen var uttalt: dette er det folk som ikke har hørt på Herrens sin Guds røst. Fordi nettopp dette som vi her er inne på, har en så veldig betydning, så er det en formaning, en befaling, vi hører oftere enn noen annen befaling i Skriften. Og det er det enkle ordet hør. Har du lagt merke til hvor ofte det ordet står i Skriften? Men vi leser ofte dette ordet som om det bare sto som et kolon, og så er det viktigste det som kommer efterpå. Men saken er jo den at det er selve ordet hør som er det viktige. Hør, så skal du leve. Fordi det jo nettopp er slik at det ord som går ut av Guds munn, det er det ord som er det livgivende ord. Det som kan skape det nye liv, som kan reise opp av døde, som kan rense et menneske fra synd. Ja, i Mosebøkene hører vi sågar Israels trosbekjennelse, at den begynner med ordet hør. Hør, Israel, Herren vår Gud, Herren er én. Og du skal elske Herren din Gud av alt ditt hjerte, av all din sjel og av all din hu. Disse ord som jeg byr deg i dag, skal du legge på ditt hjerte. Hør, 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 lyder det om igjen og om igjen og om igjen. Og når dette lyder på denne måten, så er det fordi det er vanskelig for oss å høre, meget vanskeligere enn vi tror. I våre dager så lever vi i en tid, en verden som er fylt av larm.
Og det er stillheten som er nødvendig for at ordet skal bli hørt på alvor. Det er en stillhet som ofte er vanskelig å finne inn til. En annen faktor som også spiller meget stor rolle i våre dager, det er travelheten. En har så uendelig meget å gjøre, og i vår rikdom, i vårt forbrukersamfunn, har vi fått så mange ting å underholde oss med og være opptatt med, at det å høre, det å bli stille for ham som taler og bare møter oss gjennom sin tale, det blir vanskeligere og vanskeligere. Eller det kan være som med oss, som med Israel. Når Herren advarer folket i 5. Moseboks 8. kapittel, når du kommer inn i det land, i det gode land Herren vil gi deg, og når du så eter og blir mett, da vokt deg for å glemme Herren din Gud. For det ser ut til at nettopp når velstand og metthet ble en del av folkets liv, da ble det å høre noe som ble vanskeligere og vanskeligere. En hørte Guds ord, men det gikk ut det annet øre, og ble ikke virkelig hørt. Metthet er kanskje en av de største farene for Guds folk i dag, med tanke på det å høre. For mettheten har det med seg at en etter hvert får dette som en grunnstemning i livet. Jeg trenger egentlig ikke å høre. En begynner å kjedes ved det en hører, og så vil en i stedet ha underholdning. Og for å bøte på dette så fristes menigheten til å gi folk det de vil ha. Møtene skal bli mer underholdende i sin karakter, for på den måten å trekke folk. Men nøden er aldri det at våre samlinger ikke er underholdende. Nøden ligger i vårt eget bryst, at vi begynner å bli mette. Og så vil den hunger og tørst efter evangeliet, som er en livsnødvendighet for å bevares hos Herren, den ser ut til å bli sjelden vare. Men Herren har sagt: salige er de som hungrer og tørster, de skal mettes. I Marias lovsang, som vi finner i Lukasevangeliets 1. kapittel, lyder nøyaktig det samme ord. Hungrige mettet han med gode gaver, men rikmenn sendte han tomhendte bort. Så er det kanskje slik at gikk du tomhendt hjem fra møtet, var kanskje ikke feilen ved taleren, men feilen lå i det at du er blitt mett og ikke trenger det ord som lyder. Dette skal stå som en prøvesten for Guds folk alltid, og det er avgjørende for oss å vite og være klar over disse åndelige lover som her pekes på. Når du eter og blir mett, da vokt deg for å glemme Herren din Gud. Dette er et ord ikke minst til våre velstandssamfunn i Vesten, i det vi jo ser for våre øyne både i Den hellige Skrift og i det som er dagens samfunn, at velstands- og metthetstider
også er åndelige forfallstider. Men Herren er og blir den samme. Han har knyttet løfte om livet, løfte om fornyelse, løfte om å bevares. Han har knyttet det til dette å høre. Å høre Hans ord i evangeliet, høre Hans ord enten det kommer til oss som tukt i loven eller som trøst med evangeliet. Og vi trenger begge deler. Vi trenger begge deler alltid. For Herren er en, og han utvikler seg ikke med tiden. Du har boret ører på meg, synger David. Og vi vet hvorledes Herren stelte med David. Han var i megen nød gjennom størstedelen av sitt liv. Men denne nøden gjør det med han at han stadig vet seg å være kastet på Herren. Han står i en avhengighet av Herren som gjelder hans bare liv. Og det fører også til at han får et forhold til Guds ord som tidvis kan få en til å undre seg. I Salme 56 har vi en salme som er skrevet av David den gang han ble grepet av filisterne i Gat. Noen av dere husker kanskje den historien. Da hang livet hans i en tynn tråd. Og vi hører hvorledes David kaster seg på Herren på ny. Så lyder det i denne salmen: På den dag jeg frykter, setter jeg min lit til deg. Ved Gud priser jeg Hans ord. Til Gud setter jeg min lit, jeg frykter ikke. Hva skulle et menneske kunne gjøre meg? Og litt lenger nede lyder det igjen: Ved Gud priser jeg ordet. Ved Herren priser jeg ordet. Et underlig uttrykk. Vi ville vel ut fra våre tanker mene at det naturlige ville være at det sto andre veien, nemlig ved ordet priser jeg Herren. Og det ville også være rett å si. Men her gjentar altså David hele 3 ganger i denne salmen: Ved Herren priser jeg ordet. Han er kommet inn i den avhengighet av Herrens ord, den tørst etter Herrens ord, den takknemlighet og glede over Herrens ord, som gjør at han kan synge sånn som han gjør: Ved Herren priser jeg ordet. Og så er vi tilbake der vi begynte. For all bekjennelse i Guds ord, det er en bekjennelse til ordet, til det Herren har sagt. En bekjennelse som fryder seg over hva Herren bærer i sin munn. Jeg skammer meg ikke over evangeliet. Jeg fryder meg over det. Og denne bekjenner glede over Herrens ord. Det er og blir Guds folks grunnkjennetegn. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.